har vi lært en ting I dag. Det hjelper ikke å ha mest jetonger ved start. Du må faktisk ha mest jetonger til slutt. Eller hvordan det igjen, Tobias Leknes? Ja, nei, det var så levende lenge lovende ut. Men det snudde litt på tampen her, og da det sånn noen ganger. Du starter finalebordet med 1,7-1,8 millioner. Nærmeste har cirka 1 million. Ja. Og du, jeg har jo følt meg, du dominerer jo bordet de første timene. Det går opp og ned. Du hadde en dip der, og så du opp igjen. Men så møtte du litt veggen på en eller annen måte. Ja, jeg har vel et par bløffer som ikke funker. En bløff mot Espen som ikke funker. I hvert fall. Og så har jeg en dame 7 på 9-7x9 bord. Hvordan han reises, hvordan får bett alle gater av meg. Jeg hadde en kongen 9 på S9-8 som gikk feil vei, som knekket på tørn. Jeg vet ikke om jeg gjorde noen god kast, men jeg gjorde noen kast som jeg synes var greie når jeg hadde det. Og så det den store potten med aces mot femmeparet Espen, hvor han får quads. Som selvfølgelig tar en stor bit av holdningen. Hvor du plutselig sitter igjen med veldig lite. Ja, det jo ikke så mye for gjort med sånne situasjoner i fixed limit hold'em, så... Nei. Men, har man aces, så tapper man I chips hvis man ikke vinner. Ja, men du er jo all in flere ganger på slutten her, og får noen små doblinger, men det begynner å bli store blinder. Ja. Og det går fort mellom blindene når det bare tre spillere igjen nå. Ja, og så var det litt problemet også at jeg fikk veldig dårlige hender mellom de gangene jeg var all in, så de bare blødde bort litt chips igjen, så jeg ble liksom tilbake på status quo. Jeg var litt usikker noen ganger om jeg skulle gamble, men ja, jeg hadde veldig, veldig lavt kortsnitt etter en aces hånda. Ja. Men jeg var heldig å doble et par ganger, og så hadde jeg fått en tredjedobling, så hadde jeg hatt muligheten til å møte Espen Edsepp, sånn som det så ut I hvert fall, ja. Men det gikk ikke. Det gikk ikke helt denne gangen. Men topp tre ikke så verst. Du har slått 220 av Norges bedre fixed limit spillere. Du har gjort det før også, det skal jeg si det, men jeg skjønner at du skuffet, Tobias. Det lov å være skuffet. Ja, men det jo både og... Jeg tror det tredje finalbordet mitt I fixed limit hold'em, så jeg har jo litt erfaring med å ikke vinne på disse finalbordene også. Det er veldig gode spillere man spiller mot, spesielt Espen synes jeg en fryktelig god spiller. Han har vunnet titler online I det her før. Han veldig vanskelig å ha med å gjøre, og han lurer til seg et ekstra bett her og der. Og det synes han som S5 også når jeg bløffer med 9-5, fordi han husker det, på bordet hvor du har 4 spar. Det jo synes ikke så mange finner som han fant I dag, så ja, det gikk det sånn. Espen vond å lese sånn, når man spiller live? Ja, jeg prøver selv å lese han så mye. Jeg prøver egentlig bare å spille kortene mine og spille god poker med Espen, for jeg tror ikke det så mye annet medisin. Han tenker så mye og så langt at han tenker langt forbi meg. Så, ja, jeg prøver å holde det simpelt og ha strategien min. Og så, I dag så kom han til de riktige avgjørelsene. Jeg tror også han sa at når han synte meg med SM, så randomiser han. Altså, han ville kaste noe og syne noe, så da var vi på en måte litt uheldige der også. Da. Men det sånn det noen ganger. Ja. Men hvis du tar et steg tilbake, tar tredjeplassen og stapper den I en skuff, og så tar du på deg presidentgenseren for Norges Pokerforbund, og så tenker du dette finalebordet, og får vise fram fixed limit på den måten vi har fått gjort nå I dag, det jo en seier for Norsk Pokerforbund, tenker jeg. Det veldig gøy. Altså, jeg tror det veldig mye delte meninger om fixed limit hold'em som øvelse. Det en litt sånn døende pokervariant, og utlendingen lurer fælt på hva vi driver med når vi driver spiller fixed limit hold'em og setter deltakerrekord I den turneringen I år. Det jo ganske spesielt, men det litt artig å oppføre. Jeg synes det var litt gøy når det dro seg til å se på. Det mange gode spillere, så det et minifelt å navigere, selv om budstørrelsen begrenset. NM, du har jo vært her en uke på Mixed Game Festival, så spilte du Heads Up, og så spilte du 8 Game, som jo et av dine absolutt, så ligger ditt hjerte veldig nært, og så har det blitt Fixed Limit. Hva kan vi forvente av spilleren Tobias Leknes fremover med resten av uka? Nei, nå det jo fokus over på denne hovedturneringen veldig snart da. Da skal vi spille Main Event. Startdagen godt I gang, så jeg tenkte å hoppe inn der etter å ha fått meg en liten matbit. Og så det mye hold'em-øvelser fremover, og så det noen artige sideturneringer som jeg sikkert kommer å hoppe inn også, hvis det ikke går veien I Main Event da. Men vi får håpe det varer lenge I Main Event. Jeg har en god feeling. Kommer du til å... For det jo en mulighet til å vente med å registrere seg på Main Event til de to første levelene I morgen, onsdag. Så du har en mulighet til å ta deg en luftepause, ta deg en gåtur, gjøre hva du trenger for å bare restarte og rekalibrere pokerhodet til Leknes.
det det du velger, eller det bare sånn, få med litt mat, og så rett ned på main event? Litt mat og rett inn I main event. Det den beste turneringen I året, det med så mange. Det så utrolig kult å samle så mange norske pokerspillere I en turnering. Det det største man kan vinne, og jeg har lyst til å inn der og prøve å gi det et forsøk over også, selv om jeg ikke har klart å komme så langt I utlandsscenen med main event før. Men hva, ja, hva din beste plassering I main event utlandsscenen? Nei, det ikke en betalt plassering engang. Det en flau record vi har der. Dårlige greier, altså. Men NM I Norge main event da, hva din beste plassering der? Femteplass fikk jeg vel en gang. Et finalbord? Et finalbord, og så jeg vært på 21. Plass på en gang, så ja. Da det på tide med et finalbord til. Kan vi bare si det sånn? La oss være enige der. Du enig om det. Hva dine... spådommer for heads-upen I Fixed Limit? Nei, Espen plukket jo voldsomt med moment. Espen I ordentlig zonen nå. Han nok den beste spilleren av de to, og han den mest aggressive spilleren, som ofte fungerer veldig bra heads-up. Men først får vi se da, om han andre klarer å snike seg inn I kampen. Han må først vinne et par all-ins, tenker jeg. Ja, for han trenger noen doblinger for at det skal bli jevnt. Han trenger en dobling I starten, men så kan det bli et match, og da blir det spennende å se om han klarer å gire litt om, for du må spille ekstremt mange en heads-up, og han, ja. Han spilte nok litt for få hender, tror jeg. Ja. Til at det formatet skal passe utenfor boken, men mange klarer faktisk å gire om når de kommer heads up, så det blir spennende å se. Ja, ja for det, nå fikk ikke jeg helt oversikten, men maktforholdet kan jo være så ille som 80-20 kanskje, 70-30? Mer vel. Så det vel under en million mot over 5 millioner. Mot 4-5? Ja. Nei. Jeg tror 5 mot 1. Average 3,5 cirka, så 6,5 millioner I spill, så jeg tror Espen har over 5 millioner, ja. Ja. Da har Marius en jobb å gjøre. Ja, men jeg sier 80-20 nok cirka riktig. Ja. Det blir I hvert fall veldig, veldig, veldig spennende å følge den duellen. Kommer Espen bare til å rulle over og bløffe Espens tog går hele veien til titelen, denne gangen live? Eller det Marius som klarer å kjempe og klore seg tilbake? Det får vi snart, eller kanskje først om mange timer. Svare på. Man vet aldri med pokeren hvor lenge det varer.